Kom til redning. Dette er båteieren sitt verste mareritt. Det har brutt ut brann i en fritidsbåt utenfor Fuglevik Marina i Rygge. På mindre enn 2 minutter er båten fullstendig overtent. Heldigvis er dette en konstruert katastrofe i regi av IF Skadeforsikring. En brann i båt kan utvikle seg utrolig raskt, slik at du har veldig kort om tid, med mindre du greier å få kontroll på det branntilløpet med en gang. En bør jo forsøke å slokke hvis en ser en har muligheten til det, men i realiteten når en ser de kreftene som oppstår når en brann starter, så kan en gjøre to ting. Det er å varsle nødetatene, og så er det å komme seg i sjøen. Og da ser en når en har et par-tre minutter på seg bare, så må en ha vest på. Og da er det ikke bare barna, men også mor og spesielt far. Fordi en skal ta vare på seg selv, og en skal ta vare på andre. Hvert år brenner det i mer enn 250 fritidsbåter i Norge. Tidligere var brannårsaken ofte drivstofflekkasjer. Men i det siste har en annen synder utmerket seg, nemlig denne. Her har jeg et typisk eksempel på en hovedstrømbryter av dårlig kvalitet. Og det ser vi. Her har vi vært utsatt for en stor varmegang som kunne ha utviklet seg til en stor båtbrann. Båtfolk monterer stadig flere elektriske apparat ombord. Og den som leker hobbyelektriker, leker også med livet. Vi ser at ledningene ligger som en stor klase bare. Når denne båten her går og går sånn, så vil vi fort få gnisninger og avisolering av ledningene. Og da medføre brann. Jeg vil si at det viktigste er å la fagfolk se etter det du kanskje har gjort selv, eller la fagfolk utføre arbeidet. Båtbranner er sjeldne, men det skjer hvert år. Jeg tror at den lille informasjonssnutten vi her viser litt av, viser hvor raskt ting skjer, og hvor faktisk hvor liten du er i det tilfellet hvor når det skjer en brann ombord. Jeg kan ikke si det sterkere. Bildene taler for seg selv.